papir de går på nå. Her ser vi skiltet på prosjekt Albanien, encouragement. Det er hjelp til Albania. Her har vi den ADS-bussen som ble satt inn i tjenesten for å bringe vare til Albania. En av initiativtakerne, Volder Skøl. Ut forbi den bussen som jeg kjøpte til prosjektet. Gjeng inn i de 10 bussene som skal leveres til Albania for igjen å få til et misjonssenter i Albania. Ja, Roger. Ja, hva skal jeg si til dette? Kan du nå si om vi kommer hen på reisa? Ja, vi skal visst være like ved grensen til Sveits nå. Jaha. Så hvis vi er riktig heldige, så er vi gjennom Sveits på en 5 timer. Jaha. Så da er vi i Italia, vet du. Kan sånn du ut på kvellinga, i 9-10-tida. Men Italia, var det der det var meningen å reise til? Nei, vi skulle jo gjennom Jugoslavia, vet du, men det var krig der nå, så alle grenseovergangene var stengt. Jaha. Så det var jo sørgelig. Og er det da som er blitt gjort? Nei, vi har lagt om reiseruta til Italia og ferie over til Grekenland, Hellas. Så går vi inn i Albania derfra, så vi følger Paulus da litt grann. Aha. Ja, så var det sånn det skulle være. Du kommer inn fra Makedonia og... Ja, så vi får tenne opp flammen igjen. Ja. Den lysestaken som har blitt flyttet, er vi med og flytter ned igjen. Kan du si i korte ord grunnen til denne turen og hvordan det her kom i stand? Ja, det gikk litt fort. Vi ble utfordret av Europamisjonen på et møte om å være kontaktmenighet for Albania. Og så var Peter veldig leis. Peter var veldig tent på å få til noe før sommerferien. Så satte han i gang, så fikk vi en buss. Så kontaktet vi en del mennesker som var interessert, og så hadde skrevet litt i KS om det. Og så var det flere som var interessert, og så kom kontakten til Vennesla, og så var det på 2 dager at det ble bestemt, og pass ble levert, og et par dager etter det har skjedd, så fikk vi visum i albansk ambassaden i Sverige, og nå er vi altså i gang. Så dette har gått i løpet av 14 dager, kan du si, nesten. Og nå, det er ikke bare å levere busser til Albania, det skal være med på ting der nede. Ja, det begynner jo en kampanje da. Vi skulle jo være der på søndag kveld, men det ser ut til å bli vanskelig for oss. Men fra mandag av og ut uka så vil det være en stor kampanje, møtekampanje i Albania. For første gang i historien. Og hvem er det med da? Ja, det er broder Andreas for Åpne Dører, eller Open Doors som det heter. Floyd McClung. Ja, det er mange flere. Valdemar Sardasjok, en fra Tyskland. Brinley Polsk. Reist mye i Østeuropa. Og det blir veldig mange med. Og du har måttet... Det skulle ha vært en norsk-svensk øyne som... Ja, Josef Østby skulle jo også vært med, men han måtte bli hjemme på grunn av noen sykdom i familien. Ja. Så nå må vi representere kanskje hele Skandinavia der nede, men det skal vi vel klare godt. Så det er folk fra Vennesla og Arendal som representerer Skandinavia nå i forbindelse? Ja, vi har jo gleden av å være med da, på noe veldig historisk og noe meget gudvillet, tror jeg. Selv om vi har hatt litt problemer med å komme inn. Så de som har sendt ting med denne bussen, de har vært med på en stor ting? Ja, det vil jeg si. Og det er klart at alle kan si at det er som en dråpe i havet. Men vi er med og sår et såkorn, både med åndelig hjelp, men også dette med sosial hjelp. Og det åpner dører inn til det albanske folk. Så kan andre komme inn og gjøre mer, og det kommer jo mange fra andre land i Europa. Så vi blir til slutt en stor å, en stor elv av liv og oppmuntring, vil jeg tro. Det er fint. For å ha med litt sånn andre ting, det ble ikke så mye søvn i natt. Nei, vi leter jo litt etter å finne de rette adressene, og da blir det 3 timer om natta og sånn, men det går jo det. Hvor tid kom du i seng? Ja, det ble vel 3 vel. Men så var det opp igjen klokka 6:30. Så det, men vi slumrer og sover litt mens vi durer og kjører. Ja, takk. Det er med Nils i bagrattet. Nå er du kommet på plass igjen. Du har en lang kveld og natt bagrattet i går. Nå skal jeg ha første økta i dag. Og den skal vare til, ja, jeg tenker mellom 10 og 11 i kveld.
Aha. Så når det gjelder utviklingen der? Den pleier å ha med litt sånn... Det er ikke bare når de stiger og slår på grenser som vi selv må passere, da kan det være litt dumt å gå gjennom. Olja, er den sjekka? Bak i bussen er en lang buss med full av vare og utstyr. Både tørrmelk og mel og kle og... Ja, det er alt mulig. Hva sa du? Det er en liten sånn fin plass som begynner å bli mer sånn norsk i naturen. Vi har kjørt på de lange autostradene og i lange tider. Og det er egentlig ikke så veldig mye å se på. Det er nok så flatt og lydig. Natur å se på. Nå er vi kommet inn i Schweiz, og er mest kjørt igjennom hele Schweiz. Vi er på vei inn mot Italia. Vi kom i hvert fall så langt at det har blitt italiensk språk. Vi har kjørt igjennom en mektig, fin natur. Med høye fjell og dype daler. Vi så til med nysnøen. Og hvis vi ser oppi der, så ser vi noe av Alpene ifra. Og her er det faktisk snø på toppen av fjellene. Vi ser mange av de fine landsbyene vi har sett igjennom. Hele Schweiz. Et fantastisk fint landskap. Her er mange turister. Det strømmer på med både busser og biler. Inn til en kjennestasjon. Sigfred og Peter Leis, de har vært der og gjort nødvendige avtreder. De andre med bussen, de er faktisk, jeg tror de er før oss, men de har kommet litt ifra hverandre, men vi håper vi skal treffe dem på den italienske grensa. Ja, hvordan har du ikke likt deg gjennom Schweiz da? Ja, det gikk fort i alle fall. Men det var et nylig land. Ja, det var det. Du hadde kjørt der før? Nei, for meg var det første gang i Schweiz. Ja, for med bil. Vi kan merke det i annen luft når vi kommer over på andre siden. Ja, du merker det. Middelhavsluft. Så i morgen skal vi ha på shortset. Ja, vi må nok det. Vise de bein og bein. Kom inn i Italia mot Ancona. Og det er den byen vi skal ferie over til Hellas. Her kjører vi på autostrada nå. Veldig fint. Vi kan gå og ta bilder av buskene her. Det ligger fint byene her med Adriaterhavet. Nå er vi kommet ned til byen Ancona. På østkysten av Italia. Den ligger med Adriaterhavet, som vi så. Og her er den ferja som vi skal øve med til Incoglesia i Hellas. Den forrige filmingen ble brått avbrutt av politiet, som reagerte på at jeg filmet deres både, så det var ikke lov. Her ser vi den gamle byen, og som den ser ut. Her er vi Sigfred, som ser ut over bådehavna og de forskjellige bådene. Nå er klokka ca. 7:30, vi venter og skal reise herifra i Al Nitia, eller Nitia. Dette må være en gammel by. Nå er vi inne i lugaren på... Er det Lado? Josef Lado. Er det Lado, ja. Josef Lado. Og her har vi fått en firemannslugar som vi virkelig har måttet presse inn. 8 stykker. Ja. Nei, hvor mange har vi vært? Det er 8 som skal inn. Det var 7. Ja, vi har måttet i alle fall ligge på gulvet og i... Ja. Vi har noe igjen. Det har ikke vært så mye plass å gå på i alle fall. Jeg måtte ligge på et vaggel. For han ligger på natten, jeg ligger på gulvet i natt. Han ligger på natten. Så nå liksom fikk han en liten belønning, han skulle få lov til å ligge i senga hos Nilsen i en halv time. Bare for å...
Ja, hen er det med... Det er jo med svartmalt, dette sikkert de faen. Da er vi kommet opp på dekk. Det ligger midt ut i Adriaterhavet. Det er sola skinner. Alle trives opp på soldekken. Her ser vi Norwegian. Ja, hvordan er du ikke fornøyd med været? Oi, oi. Her er det strålende. Ja, ja, Gunnar. Nå har du... En kamp for å overleve. En kamp for å overleve dette, ja. Det er siste oppladninger for Albania. Ja, det er alle trodde som har blitt så hardt. Endelig slapp av. Er det lading av batteriene? Nei. Er det lading av batteriene? Ja. Hvorfor noe batteri? Nå har vi slitt og stritt. Nå er vi på vei til Røde Ø, Patmos. Ja, vi er jo på vei ut i Adriaterhav mot Egeerhavet og Hellas. Vi skal innom Israel også nå, med det samme. Ja. Det blir jo den fjerde reisen dette da, i dette området. Ja, Paulus og Stri, og så er dette den fjerde. Ja, dette er den fjerde vi fortsatt, det er han slammer. Nå er klokka cirka halv fem. Vi er sent siden i går kveld klokka 22. Nå ser vi kan se Albania ligge inn mot øst. Her ser vi fjellene, med zoom inn. Her ser vi klippene der. Vi ser at det må være et fjellland, vi er noe mer på hver veie. Det ser ut til å være et ganske bratt land. Der forsvinner du litt på gang. Tror du det er Albania? Ja, det tror jeg. Hvordan så det ut? Ikke jeg som når fjorda så, det er en trollstid du ser der. Det er ikke sikkert om det. Det er en langbåttur. Ja. Ja, vi hadde en fin dag i dag å ligge på dekk og hadde gått opp i solen. Ja. Men det kan nok bli strabasiøst når vi skal inn og til Hellas først. Regner med det. Og nå skal vi inn på grensa i kveld. Vi er veldig spente. Gøy å se. Hva tid tror du vi kommer inn i landet? Vi kommer inn i landet... Jeg tror ikke vi er inn i landet i Tordje nå. Ja. Det er jo de som mener at vi kan bli stående nok så lenge på grensa. Ja, vi sier så. Bare ikke tid mellom, men vi får håpe om det kan gå litt fort fra ned. Ja, Roger, nå er vi i Albania rett bak deg. Ja, det er historisk det her å se over til Albania, for meg i alle fall. Og det er vel det for deg også, Gunnar? Ja, det er nok det. Hvordan føler du når du er i øye? Nei, jeg er jo litt spent da når jeg ser over til fjellet her og vet at vi skal la gårde med buss og ikke kjenne veiene der. Og det blir jo et spennende prosjekt i seg selv, så vi får håpe det går bra. Ja, er du redd for at veien er for dårlig for bussen? Ja, litt. Litt spent på det. Håper at det går bra. Vi har jo bedt om det, og vi tror Herren er med på det så langt. Så jeg tror det. Hvordan tror du det blir å komme gjennom grensa? Det tror jeg skal gå bra. Litt ventetid og litt... spørsmål frem og tilbake, i og med at vi ikke har fått gitt beskjed til myndigheten at vi kommer ved den grensa. Så litt problem vil det være, men det tror jeg skal gå bra. Vi hadde vel regnet med å komme ifra nord, og nå kommer vi inn ifra... Fra sør, ja. Så det blir litt forandring i forhold til myndighetenes opplysninger om oss. Men de skjønner det vel kanskje også da, på grunn av det som har skjedd i Jugoslavia. Men du, jeg tror for at det er Herrens ledelse... Absolutt. Så det blir spennende å oppleve det nå igjen. Vi har vel kjent at han har vært med til nå? Det har vi gjort. Og det er jo særlig interessant å vite at vi er med der
Makedonien. Helt som er på gang, altså, og vi tror det at det er Gud som virkelig skal være med og gjøre noe stort i Albania. Vi hadde jo en bønnestund i sted, vi kjente vel da at Herren var spesielt nær. Ja, det må si det jo, at jeg synes jeg kjente for min egen del hvordan Gud talte, at dette å være villig og lyde hans røst, og så skal han åpne veier, og at det, jo, jeg tror det er at det er Gud. Jeg var jo heldig at jeg gikk opp nå da, og så skulle ringe til Albania, men jeg fikk jo det vanlige svar at de ikke kom igjennom, måtte komme tilbake om en time. Men så satt også en annen greker som jobbet i Tyskland da. Og så kom vi i stakk, og så fortalte jeg at vi skulle til Albania. Så var jeg heldig, for han fortalte meg at han hadde tjeneste gjort som soldat på to plasser ved den albanske grensen. Så da nevnte han for meg at du må ikke finne på seg, han har tatt den korteste strekning. Den korteste strekningen er cirka 3 kvarter en time. Men hvis du kjører med stor buss den veien, så får du problemer, sa han. Det er stor stigning, pluss at du har noen ganger at du må inn sånne smale veier, og da må du snu 90 grader. Da klarer du ikke. Så da fortalte han meg at kjør heller litt lenger inn i landet, og så stikker du opp etterpå opp til grensen, sa han. Så har du litt bedre veier. Men det tar da litt lengre tid, men han trodde det var en 2-3 timer. Så det var jo fint at jeg fikk snakke med han, så fikk jeg i alle fall en viktig opplysning. Det var Herren, det vet du. Ja, det var det. Ja. Albania. Vi må stoppe en plass der vi kan stoppe. Det har vært en veldig strabasiøs tur inn her. Her møter vi lastebiler etter hvert. Det er mye fattigdom å se. Det har vært en spesiell opplevelse på grenser å komme inn. Minne for livet og oppleve det. Er Marco her hjemme? Takk. Det er ikke livet. Jeg er med inn i Albania. Vi har kjørt i mange, mange mil nå igjennom her. Her er noen av de fine bilene. Sånn er standarden på bilene her. Det er helt ufattelig hvordan de ser ut. Her er de ivrige til å bli filmet. Det er et kavaleri, det er kanonstilling på toppen her. Du ser hvordan de er interessert. Den er rundt bussen. Den er åpne folk. Det er mest sammenstimningen når vi stopper i en by her inne i Albania. Jeg vet ikke hvorfor en by det. Vet du hva byen heter du? Linuc. Linuc? Nei, hva heter det? Jeg ser. Det er mulig da å få tag i en tolk. Geir? Geir, hva heter byen for deg? Biskoti. Hva heter byen for noe? Biskoti. Hva heter byen? No, no, no! Nei! Veldig samstående. Nå er vi kommet i byen Kauai, og her ser dere trafikkulturen. Den er ikke akkurat helt på toppen, egentlig midt i gata. Det ser ut som at vi må se bittelite om at det er hovedgata inn til hovedstaden. Her er det full ansamling. Tren.
Høstin Havren for hånd. Hele familien er i full sving. Vi har nettopp et lite stopp her nå, så vi kan forlate vannet. Her kan vi se den flotte naturen vi kjører igjennom nå. Det er helt utrolig. Du ser her også veldig godt vinden. Ja, det er langt på dagen nå. Klokka er blitt halv åtte. Så begynner det å hjelpe på morgenen. Hvor tid er det vi tar frokost i dag? Kvart på syv norsk tid, sier Gunnar. Hvor tid er det vi tar frokost i dag? To spann nå. Skikkelig utstyr her. Liv i leiren her nå. Denne forsamlingen her dukket opp i løpet av to sekunder. Vi skulle bare snu bilen. Og skulle ha litt luft inn i bilen, og så var det gjort. Svart med folk med en gang. Nå er Roger i full sving og evangelisere. Det er bra, så det. Det er så fullt av folk her at det var helt utrolig. Å flytte seg bakover i bussen, bakkant av bussen, og nå svinger de seg rundt den. De prøver å vitne.